Jeg har alltid hatt et problem med dårlig ånde. Når jeg prøvde å få jobb, så jeg at intervjuerne bare holdt seg på nasen når jeg snakket. Og til og med når jeg fikk jobben, så var det vanskelig for medarbeidere mine å komme i kontakt med meg. For nettopp fordi jeg hadde så dårlig ånde. Så prøvde jeg Mentos Sugarfree. Dette geniale produktet sørger for at ånden min helt frisk og god hele dagen. Bare se effekten. Freshmaker!